For det nasjonale minoritetsspråket i Norge. Det nasjonale minoritetsspråket, ikke fremmedspråket. Minoritet. Språk i Norge som mindre. Mindretallet. Nynorsk. Nynorsk. Ja, det nynorsk. Samisk. Samisk. Okay. Nynorsk. Nynorsk. Ja. Okay. Minoritetsspråk. Ja, nynorsk. Sapmi. Og sami. Du har bokmål? Bokmål Ja. blodspråket. Ja, ja. Bokmål. Hvorfor er det skriftlig, ikke språk? Jeg skriver på nynorsk, Skriftlig samisk. system. Ok, tjekkisk og spansk. Du har araber. Araber. Fremmedspråk, ikke nasjonal. Vikingspråk. Vikingspråk. Vikingspråk allerede ute. Romani. Som få. Kvensk. Hva er kveld? Vi så internett. Ja. Buddhist? Vi har romanes. Ok, ok. Hva med Bokmål, nynorsk. Det var de fire. 4-5. Det er fire minoritetsspråk. Samisk, rumensk, romani, ja, som er anerkjent av den norske regjeringen. Hvor mange mennesker snakker samme språk i Norge? 500 Vet ikke. 000? Ikke? 200 000? Ok. Ja. Ja, men 70 halv million. halv million? Halv million. Hvor skal du? Det er ikke halv million. 100 000. 100 000. 150 000. 150 000. Ja. 100 000. 100 000. 140. 140 000. Ja. Og du? 105 110. Nei. Hva da? Nei. Ifølge våre Store norske norske leksikon. Nettopp. Det er bare mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker samisk. Kjenner du alle noen som snakker samisk? Nei. Nei. Ingen av En klassen. Ada. Nei. Du kjenner? Ja, jeg kjenner den. Jeg kjenner en person. En person som snakker samisk. Ja. Uke-samisk, nord-samisk eller sør-samisk. Jeg vet ikke, men han er fra Sameland. Jeg kjenner to. To. Jeg er i Nord-Norge. Jeg bodde i Kjenner Nord-Norge. to. og Fra Nord-Norge. Nord-Norge. Som snakker norsk. Ja, Bodø. han som snakker samisk, bor i Porsgrunn nå. Alle de samme språkene i Norge er truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg mener de forsvinner sakte, men sikkert. Og jeg mener at innen kanskje 5 til 10 år, så kanskje vi har ikke folk som snakker samisk. Fordi før så ble de drept. Da det var masse krig, sant? Så likte ikke nordmenn samer fordi de trodde at de skulle ha Norge. Men det var det motsatte. Eller på en måte, du kan si det sånn. Men de drepte mange. De norske så på samene som mindreverdige folk. Hva synes du? Folk trodde at de var mindreverdige. Det er kjipt. Ingen burde dø. Men altså, de er jo ikke så veldig hyggelige folk. Det er sånn faktisk er ikke veldig. Er du enig i at alle samiske språkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Nei. Nei. Jeg synes det i hvert fall burde blitt beskyttet. Men å fremmes, det vet jeg ikke helt. For eksempel hvis du bor der oppe, selvfølgelig så burde det fremmes, for da må du snakke det for å kunne snakke med folk. Men her så tror jeg ikke du burde lære deg samisk for å kommunisere. Det blir vanskeligere å kommunisere med folk her, i Porsgrunn eller sånn, hvis du snakker samisk, og ikke bokmål eller nynorsk, for det er det mennesker forstår. Vi lærer ikke på skolen at vi skal snakke samisk. Så ingen her kan det, men beskyttes, det mener jeg at det burde gjøre. Men ikke fremmes. Ikke fremmes, men beskyttes. Bare beskyttes, ikke fremmes. Nei. Og du? Det er ikke med språket. Hvorfor? Fordi hver gang de snakker med samer, det er helt umulig å forstå dem. Hadde norske folk klart å kommunisere? Bare beskyttes, ikke fremmes. Ikke Ja. fremmed. Beskyttes, men ikke fremmes. Fordi noen sier ok, de har kanskje tatt eller de var her før de nordmenn kom. Og jeg vet ikke om det er sant eller ikke. Men samtidig, de er mindretall. Men det er flere nordmenn enn samiske. Som du sa i stad, det er 16 000-24 000 samer. Og i Norge så er vi 5 millioner. Så jeg mener at det skal beskyttes, ikke fremmes. Det betyr at det er ca. 0,5% er samer. Og du? Jeg er enig med det han sa. Og du? Jeg synes det skal beskyttes og fremmes. Jeg er ikke noe Der oppe da, der samene Jeg er bor, ikke noe som de har kulturen. Det kan ikke bare forsvinne. Det er ikke nesten norsk kultur også. Og du? Jeg synes at de burde bli beskyttet. Men ikke nødvendigvis bli her. Fordi her så trenger vi Alle beskyttes. Vi klarer ikke å kommunisere med dem. Vi
klarer ikke å snakke med dem. Men det sånn som han sier, det en kultur, men jeg ikke enig med at det burde fremmes. Ikke fremmes? Nei. Okay. For han har et poeng, det har han. Han har et godt poeng, men jeg synes ikke det. Jeg synes det burde bli beskyttet. At det burde bli beskyttet, men ikke fremmes han, som det fremmes der borte, liksom. Det samme beskyttet. Fordi her i forstanden, da vi har nesten ingen samer. Hva det nasjonale minoritetsspråket i Norge? Samisk. Okay, Ja, det vil bli samisk. Og samisk det igjen 4 språk innenfor samisk. Men det mer sånn historie man kan Ja. om Norge. Det veldig lite ting i Norge vi kaller for nasjonal. Man vet at at det største minoritetsspråket som opprinnelig fra Norge samisk. Og samisk? Og tegnspråk. Tegnspråk? Ja. Vi sier bare samisk og tegnspråk. Ja. To. Ja. Ja. Og du? Og, Kvensk. Kvensk. Ja. Faktisk, det 4 Ja. ok. nasjonale minoritetsspråk som anerkjent av den norske regjeringen. Samisk. Yes. Score. Ja. Kvensk. Ja. Yes. Kvensk. 2 poeng. Romanes Ja. og romani, Ja. som snakkes av romanfolk. Ja. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk språk? Jeg vet at majoriteten bor i Oslo. Kjenner du noen som snakker samisk i Oslo? Ja. Ja. Men jeg tror vi har flere venner som av samiske røtter. Ja. Og så har en foreldre som samisk, og en foreldre som fra et annet sted i Norge. Men det veldig typisk at man flytter til Oslo. Ja. Hvor mange kjenner du i Ikke Oslo som snakker samisk? Kanskje 3. 3? Ja. Vet du at det snakker samisk hjemme? Jeg tror noen gjør det, ja. Men det litt igjen da, hvis en foreldre snakker samisk og andre ikke, og igjen innenfor samisk så det så mye, språkene så forskjellige. Samisk blir liksom en paraplybegrep. Hva samisk språk det snakker? Det vet jeg faktisk ikke. Nei, det er ikke Så det jeg er litt heller dumt. spurt om. Ja. Men jeg har sett den ene vennen jeg har vært veldig sånn aktiv på sosiale medier med å fremme det samiske språket. Så da vet man at de kan språket i hvert fall. Ja. Og hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Jeg vet ikke om 20 000 er for mange. 7000 i hele landet. Eller kanskje 20 000 nesten i Oslo. Kanskje det 30 000. Nei, jeg vet ikke, jeg gjetter. Og i Oslo. Nei, ok, det er mye. Ja, men det er jo 2000, åja, ok. Totalt. Sammen i hele landet. Ok, jeg sier 12 000. 12 Ok. 000. 12 000. Jeg har lyst til å si 20 000. Ja, si det da. 4 000. Ja. Det riktig. Ifølge store norske Leksikon. Ja. det mellom 16 000 Oi. og 24 000 Ja. mennesker i Norge snakker samisk. Ja. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Ja. Ja. Det øvrige snakker sørsamisk, lulesamisk. Det bare 10% Ja. som snakker lulesamisk, sørsamisk. Alle samespråkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg tror at samisk generelt er veldig truet. Ja, jeg tror samme. Men også på grunn av at når det skjer sånne politiske demonstrasjoner, for eksempel når de vil sette opp sånn møller og forskjellige ting på land som egentlig tilhører samene, da, så ser man jo at det tar veldig lang tid før de blir hørt på. Og da vil jeg tro at det er så høy det skal så mye til for å liksom erkjenne det man gjør, og derfor tror jeg at jeg vil heller gå for alvorlig truet, på grunn av at hvis det skal så mye til. Men jeg vet ikke hva som skal innenfor om hvor mange som har snakket språk for at det skal bli alvorlig truet heller. Ja. Men jeg tenker sør- eller lulesamisk som var så få, det må jo være nesten forsvunnet da. Og om 2 generasjoner, da er jo det kanskje borte, Ja. dessverre.
Så ifølge UNESCO nordsamisk truet. Både nordsamisk, sørsamisk alvorlig truet. Har du hørt om umesamisk? Nei. Nei. Umeå i Sverige? Nei, jeg har ikke hørt om det. Okay. Ja. Umesamisk i Norge forsvinnet. Men jeg har, fordi det er jo veldig mange som påstår at nynorsk, altså skriftspråket, vil også forsvinne. Og så har jeg snakket med en Ola Bø, som oversetter veldig mye teater til nynorsk. Han er sånn nynorsk ekspert, og han mener at det kommer ikke til å forsvinne, og det er ikke så truet, fordi man bruker veldig mye nynorsk i kunst, og det er kunsten som bærer det. Så kanskje en vei for å ikke utrue at språket ikke blir truet lenger, og ikke forsvinner, er å integrere det mer i kunsten, og finne flere steder i landet som kan fokusere på at det språket ikke forsvinner. Og det føler jeg at vi gjør for lite med samiske språk. Det burde man ha gjort mer av. Er du enig i at alle samespråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Absolutt, ja. Ja, i hvert fall de nasjonale minoritetsspråkene. Ja. Det som er norsk og kommer fra Norge, burde i hvert fall beskyttes. Selv om det ikke, når det er minoritetsspråk. Det er jo en del av den norske historien. Ja. Det er kjempeviktig å bevare. Og det er jo en del av det norske folk. Ja. Selv om de ikke snakker det norske språket vi snakker, så er det fortsatt norsk å snakke samisk. Og det er nesten sånn så i Norge er jo vi veldig kjent for å ha forskjellige dialekter, og vi liker å bevare det. Det er mange. Så da må man jo i hvert fall bevare minoritetsspråk. Og i hvert fall med historien med fornorskingen og assimiliseringen, hvordan vi da har liksom tatt vekk det samiske språket da, så skulle det bare mangle at vi kan fremme det nå. Ja, det er jo bare flaut. Ja. For eksempel nå når NRK prøver å ha alt sitt innhold 50-50 bokmål og nynorsk. Når det er liksom offisielle språk, så synes jeg at det burde bevares og fremmes. Det er veldig trist når språk forsvinner. Ja. Men i Oslo mindre mennesker skriver nynorsk. Ja, mange færre. Hva er det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Norsk og samisk. Norsk minoritet, mindretall. Mongolsk. Nasjonal. Bokmål og nynorsk. Troforsdialekten. Ikke dialekter. Minoritetsspråk. Nynorsk, ja. Bokmål. Ja. Nynorsk. Bokmål. Bokmål. Samisk. Samisk. Ja, samisk. Samisk, ok. Du? Jeg vet ikke flere. Vet ikke? Nei. Du? Jeg vet ikke. Vet ikke? Det er 4 nasjonale minoritetsspråk i Norge. Samisk, kvensk, romanes, som snakkes av romanfolk. Ja. Det er riktig. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? 60 000 folk. Ja. 60 000. Ja. 58 000. 58 000. Ja. 73 000. 33 000. 60 000. 60 000. Ja. 65. 65 000. Mye mindre. 30 000. Ifølge Store norsk leksikon. Ja. Ja, det er bare mellom 16 000 og 24 000. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk, Ja. sørsamisk, lølig samisk, bare 10%. Alle samiske språkene enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Nesten forsvinnet. Jeg er alvorlig truet. Alvorlig truet. Alvorlig truet. Ja. Nesten forsvunnet. Nesten forsvinnet. Nesten forsvunnet. Nesten forsvinnet. Hvorfor? Det er fordi det forsvinner. Det begynner å forsvinne. Det er fordi at siden de bor i Norge, så snakker de med norsk enn de snakker sitt eget språk, tror jeg. Ja, fordi du sa det var 16 000 folk som snakker samisk. Ja, ok. Det er ikke mange. Og vi er 7 millioner i Norge. Så det er veldig trist at det her ikke er mer. Ja, det er bare ikke så mange samer, da. Ja, det er ikke så mange. Ikke så mange, ja. Ifølge UNESCO, nordsamisk truet. Lulesamisk og sørsamisk er alvorlig truet. Har du hørt om umesamisk? Nei, det er På skolen har du lært om
samisk språk? Ja, men vi har jo glemt det. Det er lenge Det er lenge siden, så vi Det er lenge husker siden? ikke alt. Okay. Ja, vi har bare hørt om samer fra Kautokeino. Kautokeino? Ok. Nei, vi har ikke lært noe på skolen. Det er veldig lenge siden. Det er vi har lenge lært siden. om det. Ja, ok. Det er veldig trist at vi ikke lærer mer om samene. De er en del av vårt urfolk. De starta. Samisk er forsvunnet i Norge. Allerede forsvunnet. Er du enig i at alle samiske språkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, jeg er ganske enig i det. Du er enig? Ja, For? fordi det er viktig å beholde liksom tradisjon og sånn da. Tradisjon, ok. Okay. Kulturen, ja. Ja, jeg syns det er viktig at vi beskytter det og viser det fram, fordi at det er jo en del av vårt Ja, jeg syns det er veldig viktig, fordi som jeg sa, så fant samene Norge, ikke sant? De er vårt urfolk! Ja, urfolk. Ja, og beskyttes til så lenge det går, altså. Jeg synes det er veldig viktig å liksom beholde det språket. Og du? Ja, jeg synes det er veldig viktig, fordi det er viktig. Hva er det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Tenker vi på dialekt? Nei, men så språk, liksom. Altså, Ikke norsk dialekt. Det kan være andre land. Nei, ikke fremmedspråk. Jeg snakker om I Norge. nasjonale minoritetsspråkene som er anerkjent av den norske regjeringen. samisk. Og samisk. Det er i hvert fall det jeg kommer på. Ja, jeg tenker også samisk. Samisk. Språk? Vikingspråk? Har du lært om det nasjonale minoritetsspråkene på skolen? Ikke som jeg husker, ass. Det Det er var- helt ærlig. Vi har ikke lært det, men for Nei. meg i hvert fall så er det mer at jeg har lært om språket. Jeg har ikke lært å snakke språket, men jeg har lært om selve språket. I hvert fall når det kommer til samisk. Da på en måte har vi lært om den samiske kulturen og sånt. Når det er Urfolk. urfolk og Urfolk, sånt. ja, urfolk. Ja. Det er 4 Ok. nasjonale minoritetsspråk som er anerkjent av den norske regjeringen. Samisk, det er alle riktig. Kvensk. Kvensk. Har du hørt om kvensk? Jeg har aldri hørt Jeg har aldri hørt om kvensk heller. Det er første gangen nå. Ja, altså. Aldri? Det var første gang. Aldri. Kvensk språk ligner på finsk. Ok. Ok. Hva er de to andre? Romanes og romani, Romani? som snakkes av det romanefolk. Ok. Hvor mange mennesker i Norge snakker samme språk? Oi, det er ikke mange, Nei. vet jeg. Ikke mange. Kjenner du noen som snakker samisk i Oslo? Eller noen av de De andre. kan samisk, fordi de er samere, men de snakker ikke samisk når de er her i Oslo. Folk snakker ikke samisk i Oslo. Er det norsk ord? Jeg kjenner folk som har samiske foreldre og har samisk etnisitet, men de kan ikke samisk. Det er mange samer, men snakker ikke samisk språk. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? I hele Norge? I hele landet. 30 000. 30 000? Yeah. 15 000. 15 000? Ja, eller jeg vet ikke, det er litt for lite. Så mellom 60 til 80 000. 60 til 80 000. Jeg tar det tilbake. Jeg tror jeg sier 40. Jeg tror jeg sier 40 000. 40 000. 40. Ja. Nei, 16 000. Å nei! Ja, 16 Du skulle ha Å, jeg skulle sagt 15 000! Nei! Jeg skulle bare holdt med 15 000. Nei! Sånn skjer. Mellom 16 000 og 4 000. Hvor mange språk innen det samiske språkene i Norge? I det samiske språket? Ok, hvor mange språk som er i det samiske språket? 4? 4? Ja. Uke 4. Jeg vet ikke, ass. Jeg gjetter 10, jeg. 10. Uke 10. Jeg vet ikke. 3. 3. Det er riktig. 3. Nei. Har du hørt det om nordsamisk? Nordsamisk? Ja. Jo, det har jeg hørt om. Sørsamisk? Nordsamisk, sørsamisk, ja. Luresamisk? Ja. Er du enig i at alle nasjonale minoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes?
Jeg er enig. Hvorfor? Jeg mener det fordi samiske folk, de var jo urfolk. De var jo de folkene som var her først. Og så på en måte kom andre folk og bare tok vekk, altså prøvde å bare få vekk samene. Noe som er helt forferdelig. Få vekk kulturen deres, få vekk språket deres, alt mulig. Og jeg tenker vi kan på en måte gjøre det om igjen med å prøve å beholde den samiske kulturen, det samiske språket, og egentlig bare beskytte det samiske folket med å holde språket deres og kulturen igjen. Ja, jeg er enig. Okay. Ja, det er mest hun sa egentlig, og ja, at det ikke burde være noe man bare snakker om, noe som skjedde tilbake i tiden da. Men at de tar sin plass også, og viser frem ja, det kulturet, alt det der, og ikke gjemme det, og stå for det. Og det er det som er jo unikt og gøy å se, at folk er forskjellige. Det finnes forskjellige folk, og sånn er det. Og du? Jeg synes, enig? Nei. Nei? Hvorfor? Grunnen til det er at det er min mening. Det er ikke sånn veldig dyrt, men jeg synes det bør bli, fordi det er historien, det er ikke mitt historie, det er historien til de som er samere og sikkert flere. Men det med fremmes, jeg synes det bør være en option for, la oss si, for eksempel å ta morsmålseksamen, som jeg selv måtte gjøre. Så jeg synes sånne ting er greit å ta. Men å ha en ekstra fag, som i det norske videregående skole, så må du ta nynorsk som en ekstra ting. Jeg synes det er veldig unødvendig for de som, som har bestemt seg for å bo i Oslo, og ikke tenker å liksom, jobbe videre ut i landet. Liksom. Sånn sett så tenker jeg at det er greit at vi holder oss med litt mindre fag, men det bør være en option for de som vil ta det. Så ikke helt imot fremmede, få det frem, men det bør ikke være en must-ting at nå går du i norsk skole, her har du nynorsk, og her har du samisk, og her har du bokmål. Alle tre må bli ferdig. Det blir sånn too much. Hva er de nasjonale minoritetsspråkene i Norge som er anerkjent av den norske regjeringen? Altså det er jo samisk da. Samisk? Nei, men da arabisk og... Nei, ikke fremmedspråk. Ikke fremmedspråk, men norsk minoritet. Ja, kven. Kven, ok, kvensk. Jeg har lyst til å si nynorsk. Må vi jo si... Nynorsk? Ja, men det er et skriftspråk. Kanskje sånn bergensdialekt, men det er dialekter. Dialekter? Nei, ikke dialekt. Bare samisk. Og kvensk. Kvensk. Og du? Samisk og hva enn det andre var. Ja, men... Jeg er også bare på samisk. Jeg tror det er de to, ja. Så det er fire nasjonale minoritetsspråk i Norge. Samisk, dialekter, kvensk, og så romanis. Ja, det kan være stemmende. De er jo... romani, som snakkes av det romani-folk. De er romani. Er det også anerkjent i Sverige og i Danmark og... Mange land. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? 300 000. Ja. 300 000? Så mange? Som snakker flytende? Nei. Eller at de kan det? Ja, kan, ja. 100 000. 100 000, og du? Jeg sier 65 000. 65 000, og du? 75 000. Nei. Ifølge Store norske leksikon er det bare mellom 16 000 og 74 000. Det er nesten 300 000. Ja. Det er ingen nesten. Så mange språk i de samiske språkene. Det er mange forskjellige språk innen det samiske. Som de har blandet til et språk? Ja. 30? Altså, 4. 4. 5. Nei, det er 10. Har du hørt noe samisk? Ja, noe. Samisk. Ume samisk? Nei. Ume i Sverige, ja. Ume samisk. Lule samisk. Lule i Sverige. Men det er veldig regionale... Ja. Men det er forskjellige språk. Så de kan ikke snakke sammen? Nei, okay. Ikke forstå hverandre. Alle samiske språk i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Nesten forsvunnet. Ja, hvis det er så få som snakker det. Det er jo kjipt da, men ja. Det har jo noe med fornorskningspolitikken som den norske regjeringen holdt med på 1800-tallet. Sent 1800-tallet.
hvor de drev med sånn systematisk assimilering for å... De ville fjerne samene da. Fjerne språket, litt sånn som de gjorde med aboriginerne i Australia. Men vi kommer jo fra Oslo, vet du, og områdene rundt, så vi har ikke sånn... Eller, vi kan ikke så mye om hvis vi kjenner noen samer, egentlig. Nei. Jeg kjenner en. I Oslo? Ja. I Oslo. Ja. Hun snakker samisk? Gjør hun? Nei, det tror jeg ikke. Hun har det i familien, liksom, men jeg tror ikke hun snakker det. Det var jævlig bra i videoen. 100%. Ja. Og du? Ja, samme. Ja. Ok, samme. Ifølge UNESCO, nordsamisk truet, sørsamisk og lulesamisk alvorlig truet. Umesamisk forsvinner i Norge. Er du enig i at alle samiske språkene og andre minoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Jeg er enig i at vi burde verne om kulturen. Men jeg ser jo veldig store politiske utfordringer med særlig dette med at de mener de har så stor rett på en så stor del av Norge. Da. Hvor de ikke kan gjøre. Fordi disse vindmøllene vil jo skape strøm og fornybar bærekraftig energi til masse mennesker. Men der vil de drive reindrift. De har jo gjort det med å ha sånn sameråd. Hvor de har jo gjort en del grep for å verne om det. Men det er jo den, jeg vet ikke om du er kjent med Fosen-saken og... Samene mener jo at de ble utsatt for menneskerettighetsbrudd, fordi at regjeringen har bestemt at det skal være vindmølleparker i beiteområdene til der de driver reindrift. Men samtidig har jo samene, de er jo et nomadefolk som mener at de har rettigheter til å bruke en veldig stor del av Norge, da, uten å liksom eie landet. Så mener de at der skal de kunne drive reindrift. Da. Så det er jo mye politisk med det, med at de skal drive reindrift. Da. Så jeg tror at det er vanskelig, fordi at deres tradisjoner begynner kanskje å bli litt utdatert, da. Ja, jeg er enig, det burde passes på. De har jo vært der lenge før oss. Og du? Jo, jeg er for så vidt enig selv. Jeg tenker de er jo såpass inne i det norske samfunnet, så at når jeg er så få igjen, så kommer liksom språket til å vaskes litt ut, som tror jeg bare det blir egentlig. Og så kan man snakke mye om politikk og alt, nei, men jeg tror hvis du klarer å holde på kulturen, så klarer du å holde på språket. Jeg tror alltid det kommer til å være noe som... Hva er det nasjonale minoritetsspråk i Norge som er anerkjent av den norske regjeringen? Samisk eller nynorsk? Det er jo ikke minoritetsspråk. Nei, samisk. Det er engelsk? Nei, det er jo heller ikke. Nei. Det er fremmedspråk. Nei. Vil det si hva man kan velge å skrive eksamen i, da, for eksempel? For det kan man jo velge svensk, dansk. Det er mange danske og svenske som jobber på i Norge. Er det anerkjent som nasjonale minoritetsspråk i Norge? Nei, det er det vel ikke, men du kan vel skrive eksamen på svensk og dansk og engelsk og norsk kan du velge. Så det var derfor jeg tenkte det. Ja. Men jeg vil si mer enn det vet jeg ikke. Arabisk og pakistansk. Ikke fremmedspråk. Ikke fremmedspråk. Det er 4. Ja. 4? Ja. Samisk, det er riktig. Ja. Svensk? Aldri hørt om. Nei. Ikke hørt om? Nei. Ok. Som ligner på finsk romanes? Aldri hørt. Romani? Ja. Som snakkes av romanifolk. Ja. Hvor mange mennesker i Norge snakker samespråk? Ikke mange. Nei. Det er jo et språk som forsvinner, dessverre. Kanskje... Forsvinner? Ja. Det er færre og færre. Så kjenner du noen som snakker samisk? Nei, ingen. Nei, ingen. Jeg tipper 250 000. 250 000? Ja, men jeg vet at språket forsvinner. Ja. Forsvinner? Ja. Så det er ingen samestalende? Jo da, men det er færre og færre. 150 000. 150 000? Ja. Nei. Ifølge store norske leksikon. Ja. Det er mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker samisk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Resten snakker lulesamisk, sørsamisk, bare 10%. Alle samespråkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller forsvinnet. Ja, alvorlig truet. Ifølge UNESCO,
Nord-samisk truet. Ja. Lule-samisk, sør-samisk alvorlig truet. Umesamisk forsvinnet. Det ingen i Norge som snakker umesamisk. Ja. Du enig i at alle nasjonale minoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Definitivt. Ja, det synes jeg. Det er viktig for kulturarv og for identitet. Det bør beskyttes og tas vare på. Hva det nasjonale minoritetsspråket i Norge? Vi har bokmålnorsk og nynorsk. Mindretall av befolkningen i Norge? Minst tall som snakker. Jeg tror det er de som utlander, for eksempel fra Ukraina, ikke utlander. Ikke fremme språk. Har de hørt om samisk? Nei. Samisk språk? Nei. Det er samisk, det er kubensk, det er romanisk som er anerkjent Ja. som det nasjonale minoritetsspråket i Norge. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Kanskje 1000? 10 000? 10 000? Ja. Ifølge Stor norsk leksikon, det er bare mellom 16 000 og 4 000 mennesker snakker samisk språk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk, og resten snakker sørsamisk og lulesamisk. Alle de samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Er det nesten forsvunnet? Forsvunnet. Tror det. Ifølge UNESCO. Nordsamisk er truet, sørsamisk og lulesamisk er alvorlig truet. Umesamisk er forsvunnet i Norge. Er du enig i at de samiske språkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Det kan jo være. Jeg tror vi må fortsette med det, fordi det er jo en del av det. Så må ikke miste det. Må ikke forsvinne. Ok. Er du enig? Ja. Hva er det nasjonale minoritetsspråket i Norge? Samisk, er det ikke? Samisk? Samisk. Ja. Og samisk? Jeg vet ikke om tegnspråk er... Tegnspråk er vel også minoritetsspråk. Ja. Men, norsk tegnspråk, samisk, kun tro. Kven er det et eget språk, holdt på å si? Kvensk? Ja. Er du sikker? Nei. Og du? Det er samme som... Samisk. Norsk tegnspråk. Norsk tegnspråk. Kven. Kvensk. 3, ja. Ja. Det er 4. Ja, vel. Nasjonale minoritetsspråk i Norge. Samisk, det er riktig. Kvensk, det er riktig. Romanisk. Romansk, ja. Ja. Og romani. Ja. Det er forskjell som snakkes av romanfolk. Kjenner du noen her i Oslo som snakker samisk? Nei, ikke det. Ja? Nei. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Det er en liten prosentandel. Tenker du på prosent eller antall? Antall. Kanskje 10 000? 10 000 i hele landet. Ja. 15-20 000 tipper jeg. Og 16. For en seier. Mellom 16 og 4 000 mennesker i Norge snakker samisk. Ifølge Store norsk leksikon. Vet du om det er mange samiske språk? Jeg vet ikke, men jeg ser jo for meg at det er en del sånn deldialekter i samisk også. Ikke dialekter. Altså språk i samisken, liksom? Ja. Har du hørt om nordsamisk, sørsamisk, lulesamisk? Jeg har ikke hørt om noe forskjellig, men jeg ser jo for meg at det er ganske... Ja, hvis du tenker altså nord-sør, og så øst-vest da, hadde du si.
Det mange forskjellige samiske språk I Norge, I Sverige, I Finland, Russland også. Ja. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Resten snakker sørsamisk og nyløssamisk. Alle samiske språkene I Norge enten truet, alvorlig truet eller nesten forsvinnet. Vet ikke, jeg mener å huske at det var noe sånn at når samiske barn ble sendt på skole for å lære norsk, da, at det var det de skulle lære, at samisk liksom, det var ikke noe de skulle lære. Det var jo fornorskingen av samene som foregikk når de ble forsket på og sendt på norske skoler for å miste liksom, samisk kultur. Da. Så jeg kan se på det sikkert derfor at det så utviklingstrua. Du tenker at alle samisk alvorlig truet? Altså, jeg har aldri hørt noen prate samisk, så for min del så høres det riktig ut. Mindre. Ja, det jo det samme. Det blir egentlig litt som med dialekter også, at det blir jo mindre og mindre dialekter, for at det blir, jeg vet ikke, det føler mange av de kulturene der dør litt ut. Ifølge UNESCO nordsamisk truet, både lulesamisk og sørsamisk alvorlig truet. Umesamisk I Norge dessverre forsvinnet. For det jo Umeå jo I Sverige. Ja, Umeå I Sverige. Riktig. Du enig I at alle nasjonale minoritetsspråk I Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, det jo en del av norsk kultur også. Og det å være samisk en del av norsk kultur også. Så det må jo bevares på samme måte som alle andre språk også må bevares. Hvordan man skal gjøre det I praksis, det skal ikke jeg uttale, det vet jeg ikke. Men på en eller annen måte så ja, må det jo bevares slik at det ikke dør ut da. Fordi at språk og kultur henger veldig sammen, så hvis samisk språk dør ut, så vil det også kunne forårsake at samisk kultur også begynner å dø ut. Og det ikke noe vi kan ha noe av. Jeg helt enig, og det blir jo litt som altså, man har sett det som har skjedd I USA og I Australia og sånn, når kulturer der dør ut. Det jo bare trist. Så absolutt at det noe som skal ivaretas. Da. Som han sa, altså, hvordan det skal foregå, det har ikke jeg noen formening om, men jeg synes jo det viktig. Hva det nasjonale minoritetsspråkene I Norge? Jeg vet ikke om nynorsk telles, men det jo forskjellig samisk språk. Forskjellig samisk språk? Ja. Okay. Så du vet mye om samisk? Nei, det vet jeg ikke. Men kjenner du noen som snakker samisk? Ikke personlig. Nei. Du? Nei, det tror jeg ikke. Har du lært om det nasjonale minoritetsspråkene I Norge på skolen? Det nok lenge siden I så fall. Husker du hva nasjonale minoritetsspråkene I Norge? Nei, jeg husker ikke. Det det ikke samisk da? Samisk, ja. Kven. Kven? Men nynorsk vel også på? Nynorsk, ok. Og du? Nei, jeg vet heller ikke. Jeg kan veldig lite om dette. Ok, du sa samisk, kvensk, nynorsk. Ja. Det riktig. Ja. Samisk, det mange forskjellige samiske språk I Norge. Det også kvensk, det riktig. Romanes, romani. Har du hørt om romani språk? Hvor mange mennesker I Norge snakker samisk? 50 000? Bra! Ja, det vel ikke så som offisielt har det som morsmål, eller som kan prate om det. Snakker, ja. Nei, jeg vet ikke, jeg sier 180 000. 180 000. 90. 90? Ja. Ok, 90 000. Ifølge store norske leksikon, det mellom 16 000 og 24 000. Oi, det var vel Jack. Da var det riktig da. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk, ja. Og resten snakker lulesamisk og sørsamisk. Har du hørt om lulesamisk? Nei. Alle samiske språkene I Norge enten truet, alvorlig truet eller forsvinnet. Mange av de vel forsvunnet fra før. Mange forsvunnet. Men hvis de mellom 16 og 24 000, da det vel ganske truet da. Da vil jeg jo tro at de alvorlig truet. Jeg vet ikke hvordan det med språket på skolen der, men de snakker vel samisk på skolen, men det blir vel mer og mer fornorsket på en måte. Eller kanskje de tar det mer tilbake da, jeg vet ikke. At de tar mer eierskap til språket sitt nå enn de gjorde før. Det fremstår jo ganske truet, men I og med at det sikkert et økt fokus på å ivareta det språket da. Ifølge UNESCO og samisk truet.
Sørsamisk og nunusamisk alvorlig truet. Ja. Umesamisk, har du hørt om umesamisk? Er det fra Sverige, kanskje? Ja. Fra Umeå og... Ja. Jeg kan dessverre... Jeg tror nok ikke hvis 3 forskjellige samiske språk blir snakket foran meg, så kan jeg nok ikke disse... Umesamisk i Norge forsvunnet. Ja. Du enig i at alle nasjonale minoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Usikker. Litt usikker, ja. Jeg skjønner faktisk ikke helt hva det betyr å beskytte et språk. Betyr det at alle gateskilt skal stå på mange forskjellige språk? Betyr det at på trikken at de skal si neste stopp på alle disse språkene? Hva betyr det i praksis? Men det er jo viktig, jeg føler jo kulturarv er jo viktig da, og det er jo viktig å ta vare på språket, og at folk også har friheten til å velge det de føler sitt eget språk. Jeg tenker disse samiske språkene, som jo til en viss grad en del av vår kulturarv, det kan man jo beskytte, men jeg synes ikke at vi nødvendigvis skal gå inn for å beskytte rumensk, på en måte. Vi vil også kanskje gjerne vise grunnlaget for hvorfor det blitt et minoritetsspråk. Altså, hvorfor har regjeringen gått inn for å på en måte si at nettopp dette språket framfor dette? Hva det nasjonale minoritetsspråk i Norge? Er det ikke det samisk? Samisk? Ja. Samisk. Hva andre? Bokmål. Bokmål? Ja, Okay. nynorsk. Nynorsk. Hva andre? Det samisk, nynorsk og bokmål. Samisk. Ja, 3. Ikke flere? Nei, jeg vet ikke om du vet om flere. Og du? Egentlig som han sagt, det samisk, nynorsk, bokmål. Nynorsk, bokmål. Og du? Du spør, mener alle bare de hovedspråkene, eller de språkene til utlandiske? Nei, ikke fremmedspråk. Skjønner. Det bare 3. Og du? Det samme. Faktisk, det 4. Det 4, ok? Ja, samisk, det riktig. Gjette. Kvensk. Kvensk? Ja. Riktig. Ja. Kvensk. Kvensk. Nå jeg husker. Romanes. Så vi klarte bare 1. Ja. Ja, men det bra. Bedre enn ingenting. Hvor mange mennesker i Norge snakker samme språk? 500 000. 500 000? Wow, mange? Og du? 300 000, ja. 300 000. Med alt da, med Sverige og Finland og... Nei. Jeg tror ikke det så mange. 200 typer, ja. 200 000? Ja. Og du? 1 million? Så mange? Det kan være. Jeg tipper 4-5 000. 4-5 000? Ja. Ok. Wow. 500 000 til 5 000? Ja, det er stor forskjell. Ja. Men det har vi ikke noe... Ifølge store norsk leksikon, det bare mellom 16 000 og 24 000. Mellom 16 og 24 000. Ja. Omkring 90% av dem snakker nå samisk. Sørsamisk og lulesamisk bare 10%. Alle samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg synes på grunn av kanskje i Norge, si 90% snakker bokmål, og de barna, hvis de ikke lærer samisk, da forsvinner etter hvert. Kjenner du noen som snakker samisk her? Nei. Jeg kjenner. Du kjenner mange mennesker? Nei, jeg kjenner kun en familie, det er ikke mange. Ikke mange. Nei, jeg kjenner ikke noen som prater samisk. Du synes at alle samspråkene i Norge truet? Samiske familier, de må være flinke å lære barna samiske språk, og da forsvinner de ikke. Men når de lærer ikke opp barna, da forsvinner etter tida samiske språk. Hva synes du? Grunnen som forsvinnet språket, det var sånn Norge, de hadde ikke lov av Norge, norske myndigheter, å ha egen skole, lære egen språk på skole. Så derfor det forsvinnet veldig fort. Men etter hvert, norske myndigheter ga de rettigheter, skole og alt, så man har samiske språk på skoler. Snakker på samisk, lærer samisk, så derfor nå de lærer. Men før det var ikke sånn, så derfor det forsvinner. Og du? Bare å holde neste generasjon i språket.
bære de kulturen og holde på i fremtiden og lære språket deres. Du enig i at alle nasjonale minoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Du enig? Ja. Ja. Enig. Ja. Og du? Enig? Du enig, ja? Og du? Selvfølgelig. Alle har sin retter til å snakke sitt språk, eller morsmål, og beskytte det jo veldig lurt. Hva det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Vi har egentlig minoritetsspråk i Norge, det samisk. Men ikke urfolk. Vi har ikke urfolk i Norge. Urfolk i Norge nordmenn. Vi kom fra kysten. I Norge så var det sånn at isen den kom først oppe og smelta ut langs kysten. Og da var de kontinentalflatene, de var smelta sammen. Så menneskene de kom inn først langs kysten. Det var da emigranter som trakk over fra både Danmark og England og Sverige. De kom den veien. Da var kontinentalflatene, de var da sammen. De kom først. I nord i Norge var bare is. Det var ikke mennesker. Menneskene kom fra sør langs kysten. Det var urfolk i Norge. Så hvorfor tror du at samene urfolk i Norge? Hvorfor tenker du at samer urfolk i Norge? Godt spørsmål. Vi trakk jo over kontinentalflatene. Det urfolk i Norge. Samene trakk over fra Russland. Det ikke urfolk i Norge. Men at vi har et minoritetsfolk i Norge, det har vi absolutt. At vi må bevare minoritetskultur i Norge, det må vi absolutt. To forskjellige saker. Stor respekt for urfolk i Norge, altså stor respekt for minoritetsfolk i Norge. Stor respekt for samene, at vi må bevare samisk-språk for å bevare historie, det viktig. Men samene ikke urfolk i Norge. Og jeg bor ikke i Norge, så jeg vet ikke veldig mye om norsk historie. Ja, jeg kan ikke mye om norsk historie. Jeg også fra Litauen. Ja, det samme. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? De snakker samisk. Det nok ikke så veldig mange. 400 000 kanskje. 400 000? Jeg enig. Mer folk som kommer fra Nord-Norge, fra den delen. Enig med den, fordi jeg tenker på Nord-Norge. Kanskje mindre? Kanskje mindre, ja. Mye mindre. Ifølge våre norsk leksikon, det bare mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker samisk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk, og resten snakker sørsamisk og lulesamisk. Bare 10% alle samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Ja, og det fordi at i norsk historie det sånn at den norske regjering før de ville ikke at samene skulle lære norsk. Det veldig trist. De ville ikke at samene skulle lære samisk. Veldig trist. Vi lærte ikke samisk på skole. Vi skulle true samene til å snakke bokmål, altså en vanlig norsk språk. Vi fikk ikke bevare sin kultur. Veldig, veldig trist. Stor skamplett i norsk historie. Men i dag det sånn at vi prøver i hvert fall å ta vare på samisk kultur og historie. Og jeg håper at på fremtiden vi skal ta vare på samenes kultur og historie. Veldig, veldig viktig. Jeg vet ikke. Vet ikke? Vi kommer opp ifølge UNESCO. Nordsamisk truet. Sørsamisk og lulesamisk alvorlig truet. Har du hørt om umesamisk? Umesamisk forsvunnet i Norge fullstendig. Så mitt neste spørsmål du enig i at alle minoritetsspråk i Norge bør beskyttes og fremmes? Du enig? Ja. Og du? Ja, enig. Enig. Og du? Du enig?
Også? For uansett hvor du kommer fra i verden, uansett hvilket land du kommer fra, uansett hvilken minoritet du er, det er viktig at vi tar vare på historie. Det er viktig at vi tar vare på de verdiene som du har, enten det er fra minoritet eller hva det er. Språkene, hvis du bevarer historien. Uten språket så forsvinner historien. Så det er veldig viktig at vi tar vare på historien. Og viktig å ta vare på språk. Hva er det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Altså, vi har jo mange forskjellige språk. Det er jo liksom nordnorsk. Ja. Minoritetsspråkene som er anerkjent av regjeringen. Vet du? Nei, jeg skjønte egentlig ikke helt. Og jeg har egentlig ikke feil. Det er 4 nasjonale minoritetsspråk i Norge. Ja. Samisk, ja. Ja, da var det det. Ok, det var det, ja. Samisk, norsk. Er det flest? Norsk? Nei, hva mener du? Ikke noe minoritet. Flertall. Nynorsk? Nei. Nynorsk? Har vi flere? Ja, flere. Oi, nei, jeg vet. 4. 4? Selvfølgelig. Kan du si de? Selvfølgelig. Samisk? Ja. Kvensk. Kvensk. Ok. Kvensk, ja. Kvensk? Nei. Det er samisk, kvensk, romani. Ja. Romani. Også. Ok. Så det er 4. Hvor mange mennesker snakker samisk språk i Norge? Det er vanskelig, altså. Vanskelig? Ja, det er vanskelig. Har du lært om samiske språk på skolen? Ja, men det er lenge siden. Det er lenge siden. Husker ikke så godt. Ja, ikke husker. Jeg kan ikke si på sånn 5000. 5000? Ja. Og du? Nei, jeg tror flere. Flere enn 5000? Ja, jeg vet ikke. Hvor mange er det? Ifølge Store norske leksikon. Ja. Det er mellom 16 000 og 24 000. Ja. Mennesker i Norge snakker samisk. Og 90% av dem snakker nordsamisk, lulesamisk, sørsamisk. 10%. Er du enig i at alle samiske språkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, det er vi. Hva er de nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Ja, minoritet, det er mange av. Som er anerkjent av den norske regjeringen. Liksom utenom det. Ikke utenom det. Også nasjonale. Akkurat nå tenkte jeg på samisk. Samisk, og du? Ja, hun sa det samme jeg sa. Samisk. Og du? Engelsk. Engelsk? Norske nasjonale minoritetsspråk? Nynorsk. Bokmål. Bokmål, og du? Samisk, bokmål, nynorsk. Finsk? Nei. Dansk? Dansk? Finsk? Ja, men altså, det gir ikke helt mening, fordi nasjonalt, da tenker vi norsk og samisk, men du sier minoritetsspråket. Samisk? Ja. Nynorsk? Nynorsk og bokmål er hvordan du snakker. Ja. Dialekten din. Hva er de nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Samisk, nynorsk og bokmål. Nei, det er feil. Nei, minoritet. Samisk? Samisk? Ja. Er du sikker? Ja. Nei. Nei? Vi tror bare, er det ikke bare samisk? Nei. Det er kvensk. Kvensk, Ja. Har du hørt om kvensk? Ja, på skolen. Bare veldig lite. Veldig lite. Ja. Det er også romanisk. Ja, romanisk? Ja, romani. Også. Romani. Så det er 4 nasjonale minoritetsspråk som er anerkjent av regjeringen i Norge. Hvor mange mennesker snakker samisk i Norge? 10 000. 10 000? Ja. 10 000. 10 000? Ja. Samme. Ifølge Store norske leksikon. Det er bare mellom 16 000 og 24 000 mennesker snakker samisk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Ja, og resten snakker sørsamisk og lulesamisk. Har du hørt om løsamisk, nordsamisk, lulesamisk? Ja, på skolen. Det er alle samisk
språkene i Norge truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Det er dumt. Jeg burde bli mer ivaretatt og beskyttet. Så du synes at alle samiske språkene i Norge truet? Ja. Du? Ja, helt samme. Helt samme. Kjenner du noen som snakker samisk? Nei. Nei? Ingen. Ingen? Nei. Ifølge UNESCO, nord-samisk truet, sør-samisk og lule-samisk alvorlig truet. Har du hørt om umme-samisk? Nei, det har vi ikke hørt på skolen da. Umme-samisk forsvinnet i Norge. Er du enig i at alle samiske språkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja. Ja? Ja, ok. Hvorfor? Ja, hvorfor? Fordi likestilling. Viktig at alle har samme rettigheter. Ja, veldig. Hva det nasjonale minoritetsspråket i Norge? Det samisk. Bare samisk? Det også kvensk. Samisk, kvensk? Romansk. Romani. Romanisk. Romani? Og romanes. Romanes? Se! Du lærte på skolen? Ja. Ja, lærte på skole. Kjempebra. Ja, det 4. Det riktig. Ja. Kvensk, og så romanik og... Romanes. Samisk, romanes og kvensk. Ok. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk språk? Jeg tror 6%. Ikke prosent, antall. Antall? Det er vanskelig. Kanskje det er 500 000. 500 000? Ja, jeg tror det. How million? Jeg tror det er sånn 200 000-300 000. 200 000-300 000? Okay. Og du? Kanskje rundt 60 000. 60 000? Ok. Og du? 20 000? Ja, 20. Jeg tenker 80 000. 80, det er riktig. Hæ? Er det riktig? Ja. Ja, følger med mest. Ifølge Store Norsk Leksikon Ja. er det mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker samisk. Lærte om samisk på skolen? Vi lærte om samisk kultur. Ja, kultur på skolen. Ja. Alle samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg tror det er nesten forsvunnet, fordi jeg ser ikke så mange samer, men noen i skolen vår, Hanna, er same, og hun går på sameskole hver søndag. Vet du om de snakker samisk hjemme? Hun snakker norsk med foreldrene, men faren hennes liker samisk kultur, men de snakker ikke samisk. De snakker norsk. Snakker norsk? Ja. Og du? Alvorlig truet? Jeg tror det. Og du? Jeg tror det. Ifølge UNESCO er nå samisk truet. Både sør-samisk og lule-samisk er alvorlig truet. Har du hørt om umme-samisk? Nei. Byt Umeå i Sverige, vet du? Er det sted i Sverige? Ja. Nei. Umme-samisk i Norge er forsvunnet, allerede forsvunnet. Er du enig i at alle samiske språkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, jeg synes det. Hvorfor? Fordi det er tradisjon, og det er viktig for samene. For samens skyld så er det viktig å holde på språket deres. Så jeg synes de burde få den muligheten. Og du? Jeg er enig også. De burde ta vare på det. Jeg er litt uenig, fordi Norge som en kultur burde tenke på noe mer viktig som fremtiden, og la det gå, fordi det er litt gammelt. Kanskje det er tradisjon, men jeg tenker personlig vi burde la det gå, og fokusere på viktigere ting i skolen, unntatt å lære om det. Det er jo historien til Norge da. Historien er bak, vi setter bak, og tenker på fremtiden. Så støtter dere alle nasjonale minoritetsspråk i Norge? Ja? Ja. Ok.